Hei alle sammen, og velkommen til en ny Clash Royale-video på min kanal. Jeg skal spille litt mitt eget dekke, som består av speednisser, ridder, bomber, barbarer, lakerhorde, eleksipumpe og lavahund og piler. Så vi la oss bare gå rett inn i kampen, så ser vi hvordan dette her går. Trykker lykke til med en hashtag tommel opp. Og han skriver også lykke til. Tusen takk, sier jeg. Vi setter ut en eleksipumpe på høyre side, tenker jeg. Veldig viktig å ha eleksipumpe på dette dekket her. Han kjører en trollemann, faktisk. Og han kjører... Oi, han kjører hardt, han der. Ok. Dette her må jeg bare tenke på hvordan jeg gjør, så lenge jeg får ut den der store kongelige kjempe, som den heter. Så er jeg fornøyd for min del. La oss bare ta bort den. Slik. Nei, det fikk jeg ikke lov til. Ok. Trollmann. Nei. Det var ikke så veldig bra. Samme det. Jeg kjører en eliksirpumpe igjen på venstre side denne gangen her. Oi, nei. Han bruker vakyr. Ok. Hva? Ok, han bruker en slik. Så må jeg bare dodge den veldig fort. Slik. Veldig bra. Jeg får ikke brukt det jeg vil ha. Men kanskje jeg får satt ut lavahannen min. Kom igjen nå. Ai. Trollmannen hans er veldig, veldig kraftig. Ok, han trodde jeg skulle bruke noe mindre enn det der. Skal vi se, da kjører vi litt mer eliksir på venstre side. Slik. Da har vi to eliksirpumper. Nå skal jeg sette ut lavahannen. Jeg bare håper at han, ja, han legger ut det slik. Ok, legger vi den der. Nå har han sikkert piler. Jeg vedder på at han har piler. Vi får bare gjøre slik. Sånn at de kommer fram. Lava! Det var det ildånder. De er ganske kraftige, altså. Jeg må få tatt og fått ut min lavahund. Det var den ut. Ok. Kom igjen. Jeg setter ut nå. Slik. Nå har ikke jeg så veldig mye jeg kan gjøre enn å sette ut en slik der. Ok. La oss bare ta og pushe han litt på høyre side. Kommer så klart ridder. Kom igjen nå. Ok. Vi må bare få ut den lille der veldig fort. Nei, han tok ut alle. Det er greit. Vi får i hvert fall litt damage på det her. La oss pushe han på den siden der. Og så tar vi og bruker de to slik. Får vi ta og få ut tårnet hans på venstre side. Dette begynner vi klare. Sånn, vi fikk ut tårnet hans på venstre side. Veldig bra, veldig, veldig bra. Han skriver bra spilt, jeg tar tusen takk. Og takk, eller som han skal kalle det på en måte. Da er det på tide å bruke nytt dekk. Og dekket består av piler, prins, lakerhorde, Tesla, det mørke prinsen, barbarer, minepeka og rakett. Dette dekket er litt vanskelig å spille, synes jeg. Men vi hopper inn, og så ser vi hvordan det her går. Vi kjører lykke til med en tip-top. Her skal jeg ta meg opp en gang til. Jeg tenker at vi charger med... litt usikker. Vi kjører den der slik. Og så tenker jeg at vi må enkelig begynne å charge nå. Ja. Han kjører sånn, ja. Ok. Kom igjen, Tesla. Dette klarer du. Boom. Ok, vi kjører hardt på. Fordi å bare... Ok, han får ned det tårnet der. La oss bare... ta den der. Han tok ganske mye damage med denne lille greia der. Det gjorde han. Det er greit. Det ser ut som vi kanskje taper. Jeg må bare spille litt mer defend her. La oss bare vente på eliksiren kommer inn her. Så kan vi bare kjøre den slik. Da tenker jeg å prøve å spare litt eliksiren og charge den på nytt.
Han kjører så klart en trollmann. Trollmannen får lov å komme litt nærmere før vi da tar og charger, tenker jeg. Så jeg tenker at hvis trollmannen kommer inn i bildet... Ok, kjører vi den der. Da må vi egentlig kjøre Tesla der. Han kommer til å ta ned tårnet, for den gjør veldig vondt, den der greia der, altså. Sånn, jeg får hvertfall tatt ned de. Ok. Det ser veldig, veldig, veldig negativt, altså svart ut for meg. Jeg får dessverre ikke gjort så mye med det. Han har dessverre det greiene der. La oss bare kjøre ut den der. Og så ser vi Barbari der. La oss pushe han på den siden der. Og så tar vi en rakett der. Kom igjen nå, treff nå! Bommer så klart. Bra spilt! Det var veldig bra spilt for han. Jeg dreit meg ut. Sånn er det. Skal vi se hva han gjør, tar han noen symboler, det tviler jeg på. Men, jeg kunne gjort det bedre sikkert, men sånn er det, man kan ikke alltid vinne. Da var egentlig episoden over, men før jeg tar og avslutter så tenkte jeg å vise dere hvordan kort jeg har, for dere har lurt på hvordan kort jeg har. Så la oss bla nedover veldig sakte, så ser du sånn cirka hva jeg har. Jeg har ganske mange kort, det er jo så klart noen kort jeg mangler. Men jeg kan ikke klage over de kortene jeg har. Jeg er ganske fornøyd med dem, det er jeg. Hvis du klarer å finne noe bra dekk med de kortene her, så setter jeg stor pris på det. Så jeg håper dere likte videoen. Ta og lik videoen. Hashtag TomOpsalpessi. Kommenter nede i kommentarfeltet, som jeg sa, hvis det er dekk jeg skal teste ut. Ikke glem å abonner hvis du ikke gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra.